Okay. Slag aber unter Hopp werden. Oh, hab ich in der One-Time-Knusser. Ta en close høyre. Gjør faktisk det. Får den ut nummer to også. Nydelig og endelig. Skjønner du at han kommer seg ned vann? Ja, det skjønner han også. Får det kille. Nydelig og endelig. Don't want to give up. Fall down. Shut me out. Watch it. Flip it. Kill the pain. Don't want to live it. Slit it. Go insane. Watch it.